Lad oss bia saman aftur. Gå Jesus, takk for som vi da var sunnje at vi kunne lovprysa her og liva her til ære. Takk eisne som det var sunnje nu at vi kunne syrkja, vi tar med syrkjande og liva som ljós i sånn heima. Så jeg to ljós hemsens og to i okkon gjerra vi kunne eisne være ljós. Vet du nu, tjå okkon og åpna skriftene fyrir okkon. Lad okkon ugen fylltja til Jesus. Og fyll okkon vi heila i andan og såleis at der gode gjernar og han gode lusførslan. Hon fylltja vi okkon her vi koma. Sikna okkon kvölde ut innom dyra bra navn Jesus. Amen. Og nu vi her nest senasta kvöld og tjokkene gongt okkara av Efesos-braunen. Og det nutja regler som evne i kvalt. Og det rymlig nekver tekster, så vi stekka, som jeg sier, jar, ikke så langt kanskje, som jeg blir innskyllet, men jeg vågner at det er få av neka som just til tøyen. Og som sagt, så stekje eisne kvalt vi nøkervers, som så stekje vi, og som lukka som dreia teksten fram, som vi stekka vi. Og det de første 6 versene i kapittel 4, som første evne i kvalt, under iveskriftene Einleitjen tjadamon kristne. Einleitjen tjadamon kristne. Jeg vet ikke om det var finnes ikke ødel ivelite, her iveskriftene og tekstene stande av. Det et år her, og jeg som 6 versen som vers 3, som jeg vil nevne her. Letje tikkon eina vi, at varvaita einleika andans og i bande friarens. Letje tikkon eina vi, at varvaita einleika andans og i bande friarens. Gå til en einleitje i middelen öll kristen menneske. Paulus han amener her i kapittel 4, vi ordnen i amener tikkun tøy hin bonde i herranon, at liva såleis som te høskar, etla som høskandi fyrta katlan som tid våre katleier vi. Han hever nu bo okkon evangeliet og i 3 kapitlen. Og nu brukar han tar neste 6 kapitlanar til neste 3 kapitlanar orsaka til at skunda under kristna lusførslo. Såleis at vi liva til vi trykva. Han nu bo evangeliet, og nu kallar han okkon at liva samsvarande evangelien. Og da byrjar han vi og i kvalt. Nutja reklur så sagt iveskriften. Vi har hørt om nutt loiv i Kristi, som fører til en nutjan fellesskap, saman vi taimon som i kristen, og i så nutja fellesskap som Guds kyrkja, eller Jesu Krist kyrkja, her det nutja regler galdant. Og vi får stekka vi hesa regler i kvöld. Det som Paulus her byrja vi tåsar om og sånn 6 første versen av kapittel 4 som sagt om einleikan i middelnokken som kristen menneske. Paulus skriver, vi eit lika, vi noen til ein kyrkja, til ein ante, altså ein heilaver ante, ein som til deg som var kattleier til ein av vågen, til ein himmel vi færa til, etla ein nutjør vi noen nutjør himmel, til ein herre vi trykva og tjena, til ein trykv, ein kristen trykv.
til ein kristen dopor. Om du blir døpter som barn eller vaksen til ein kristen dopor. Til ein god og til ein fægir at ötlun. Han tåsar om ein og eitt til ein einleitje og i middelen okkon öll som kristen det. Vi hava sama anda og til sama kærleitje som skal eikjenne okkon. Hesen einleitjen og i fyrsta leie andans versk. Det ein einleitje mittlen fægeren, sonen og heilai andan. Det vet David. Det en einleitje mittlen fægeren, sonen og heilai andan. Hesen einleitje som i mittlen fægeren, sonen og andan eier at eikjenna tog okkon som i hansara bøden. Det sier seg sjalt. Goder til en einleitje og goder ein så goder ein, så skal det være ein einleitje og i middelen okkon, ein så vid høyra til det ene kyrkjena, som Guds kyrkja her gjør. Så la seg god okkon. Og her var vi som det var to som eisne underfæren kvöld, fri ved god, så jeg vet eisne var fri hver vi annan. Det nekka som vi trykva, og at arbeida for det. Krosseren hever eina linje nyer, Guds nøye til okkara, og så hever krosseren eina linje ut, som Guds nøye jøknon okkon til hver annan. Og setna leie det sånn einleitjen eikjenter av kærleika. Anden reise kallaver kærleikans ant. Romarbrevet skriver at Guds kærleik uthelter og gjørste okkara i Romarbrevet 5 vi heila og anta. Så vi har finnet kærleika så vi kunne arbeida fyrir sånn einleika som en verleik langt og nu. Som vi eier trunne, men at arbeida fyrir og strujas fyrir. For at heimeren var suttja for Jesus og tryggva av Jesus. Og ikke teka seg stikkne av tog vi boa. Det Kristo eier at syna, skriver Paulus her, syna lytelete og spekføre og lenkmå, som ikke lenkt til vreie, så har vi ombæra hver annan og i kærleika. En så Paulus takkar gode for den kærleika han hørst til stier i kyrkjen i Efesus. Det gjør han langt i kapittel 1. Så ber han at det er en kærleik så langt her, tar han kapittel 3, som vi tar til Kjørskvalde, må takka til, så at det kjenner kærleik av Krist, som ber av ødlund kunnleika, for at tid med fytlast til alla fytlingods. Jesus hever seg som det samme evne som bøn, og i høvespresta bønsyne, og Johannes evangelium kapittel 16, at tar atler mea vera eit. At ein så to feir du mer og i ter eisne mea veri okkom til tess at heimeren må trykva at du sendt med. Og så hever han i samme evangelium, tar det kapittel 13, ament lærersvennan har sagt, nytt på, vi et nytt folk
i de nutjon fellesskapet, vi nutjon reglon, og henda nutja reglan som ber av ötlon henta. Nutt bo djevi tikkun, til skulle elska hver annan. Eins lykas som har vi elska tikkun, så la skulle tid eisli elska hver annan. Det neste versene, fra 16 til 16, til monor, som eisen kommer til skjøntar her, og i middelen okkon kristne. Lad oss stekka vi kapitel 4, vers 6 og 8. Men ein og kvarjen av okkon var nøyen given etter tøy male som Kristus hever målt og gav oss sinna vi. Du har sagt, han får opp til hattar og får det bostorfenkar og gav månen gavor. Vi kristen, vi dope og trygg av hin eina god, så vi eit. Men vi ikke ens. Ikke tvei mennesker i heimen pura loik. Linti okkar imist, evnen imisk, og tar god å sette okkon allika med søyt og kyrkjesøyna til eisne imisk fra en til en annan. Vi tar imiskar nøygaver, og vi tar imiskar tjanaster. Nøye til frelso. Han sier, «Hav et ødel finnje som en gavo». Han sier, «Men einon og kvarne okkon vær nøyen given etter tøy male som Kristus hever målt honom gave søyna vi». Vi det var ødel finnje lot og i frelsegavene. Men til moner og tøy, her vi i lyka, til tar gavor. Her vid det olukka. Til han får opp til hattar og får det bostorfenkar og gav månen gavor. Nøye gavor. Karisma av griskon. Som vi kjenner etter i karismatiske rørslene. Han gjever okkon nøye gavor. Han som kommer nyer og får opp hever nu givi okkon nøye gaver, og han sier i vers 20 såleis, han som får nyer eisen samme som får opp, høgt opp allar himnar, til tess at han skulle fylla alt. Han høtte i kyrkjene Jesus Kristus, og han fyller vi andan og okkon vi ötlund tøy som okkon tørver av eisene, imeskon gavon, nøye gavon. Paulus skriver i 4 Korintia brev til nevnt at minnast til nekre kapitlar, til hese kapitlen Efesus 4, som hever nøygaver og tjenastra gjera. Det 4 Korintia brev 12, som hever nekve nøygaver gjera. Og så det Romerbrevet, kapittel 12, som eiste hever nekve nøygaver gjera. Og i 4 Korintia brev sier han, det moner av nøygaven. Men anten i samme. Han i samme. Og til moner av tjenaston, og Herren hins samme. Og til moner av kraftargjeron, men god hins samme, som virkar alt i ödlon. Og i Nya testamentet finnast 5 nøyegavelister. Ongen eins. Jeg tykker til nek flere nøyegaver som Jesus fyller okken vi, enn det som nevnt der. Når det så nøyegaven har vært og i funksjon og kvalt. Innan tonelike og sang. Jeg ser at det kommer til at evne og list. At dramatisere hva imenskan hatt. Ja, men kan god ikke letja en gave til hese evne, så det er til særlig sikning for kyrkjene eller for samkommende. Jo, det kan han. Og skal du reke ut et eller annet enn menneske, hva skal du hava? Du må ha en nøygav til det. Og du må være gjort ut et eller byggvinn til just hese tjeneste, som at reke ut et eller annet.
Her, og i Efesos 4, vil han nå 5 tjenester nevnt der. Apostol, profeter, troboere, hyre, lærere. Jeg kunne så godt huske meg at jeg finner mer tog i kveld, og ta seg om nøygavner og tjenester. Men jeg husker meg at brukt mer tog på sambandet som mellom dåp og trygg, eller trygg og dåp, som bruker for hese landet. Tog bare stilt i kveld, men hetta vil jeg stegge vi nå, som vil sagt hesar tjenestene, hesar 5 særlige tjenestene som Paulus nevner her. Jeg må si at gjør velfærd hva det stender. Og i vers 12. Han vil givet okkon hesar tjenestene, for jeg gjøre henne heilavo, et annet år for det, til kristne, som fylker Jesus, som gjør han seg vilja, for jeg gjøre henne heilavo fullbekven. Til at gjøre tjenesten. Fullbekven merker ikke bare være filter av Jesus, men filter av Jesus til at gjøre tjenesten. Til at være utvitt ut til å finne fra Jesus, og gakna øren vitt og til oppbyggingar, sier han så videre, av likame Krists, og likame Krist framvis kyrkjan. Jeg sier hetta tog at for 20 år siden, så var det hetta som var fullkomelig klart og i tanken av meg, og i arbeiden som tast av og i et skipa, det som det er Potas Ecclesias. Potas føtter Ecclesias kyrkjo. Kyrkjo, kvui. Så det stender her til oppbyggingar av lika med Kristus. Så det som vi gjør av tjenesten, hever dette ene endamålet. At gjøre alt det som lujer av, fylkja vi, og som vi av en eller annen hatt. Og i sånne her tjenesten, fullbekven, at gjøre tjenesten, og så les bytja opp Guds kyrkjo her gjør. Altså det er så områdende suttja, at du som til tjeneste av imeskonsle, du ikke her for deg sjølvan, du her for at gjøre det vi som du finner, så de skulle få det vi, og det skal suttjast atter ut her av løyve, at du givet dem om det. Så vi som i tjeneste, eisne som prester i imeskonsle, gjør ikke mot arbeidet for en til å føre til oppbygging tjeneste. Så hadde en måte som vi kunne hava, eller hadde et år vi kunne hava i tanken, ta vi i tjeneste. Jeg har ikke bare utnytt mine tjeneste, vi har sagt det som jeg skal si, men tilvita og avhaldande arbeid for at hetta gjever eisne averskan og avvøkst at de mennesker tjene. Så året fører til liv og tjeneste. 4, kapittel 4, versene 16-24. Her eiter iveskriften som du sutt og arsk noen frastingar. Og ville stekka vi 2 år, 2 vers, og i hesson stykje, fra vers 16-24. Tid skulle lette avvinna gamle mennesker, som vil spilt av noen tølande gyrdenen, og uikleast hina nuttjo mennesker, som skapa etter gode og rattlete og heilavleika sannleikans. Paulus hever langt i kapittel 1 røst kyrkjene i Efesos. Han hever i kapittel 3 som nevnte bie 4 at han bare tenker til det som han røstar 4.
Og her i kapitel 4 så det tydligt at han øttas fyrir at det omkvarvet som til livet i. Han avgodat dyrskan som enn i Efesos. Og han omoraler som enn i Efesos skal få en avverskan at det færre atter til det gamle godadyrskanna og atter til den gamle levnaien. Og då kommer han nu inn av halkan. Det tølingar som vil være, eller frestingar som vil være utsett fire, til å komme atter ut av en heim som vi kommer ur. Og tog det Paulus amener nu at vi må leke av gamle menneskene og utkleast til nødje. Og så videre kommer vi til å høre hvordan uttørselig han amener til å begynne kapitlen vi, til å liva såleis som høskandi fyrta kattlan som tid våre kattleier vi. Kattl, hva det? Okra kattl. Et sikkve at Magnus Malm Svien som skriver i bøkene veiviser som vi brukar nekvi påta selja R2 gjever et godt på. Kattli at fylkja Jesus. Det da Jesus sier vi Peter fylk mer. Og Filip fylk mer. Og vi atler hinnar fylk mer. Og vi akkon fylk mer. Det kattli. Det som så kommer til det som vi kattli at liva og tjena. Det som vi kjent ut i heimen vi. Vi skulle nu liva samsværande okkara kattle som a fylkja Jesus, vi at vi avkliast syndena okkara gamla levna og utkliast nøyena og ta nutja levnaien. Ta gamla menneska vir stolt av gyrndun som ujokkon ta nutja ta vir skapa av rattlete og sannleika. Av rattlete av tog som rett og av sannleikan og ikos åre og sannleikans anda. Anden eisne sannleiken, og tog hever han givi okkon åre som sannleiken. Paulus nevner utøtjelige, og nå færer vi beint til versene 25-32, og nevner utøtjelige neka. Vi skulle letje av okkon, og neka vi skulle teka av okkon. Letje tog, vers 25, liknena av. Det skriver han til, altså til kyrkjen i Efesos. Og han skriver det ikke tog at det ikke hever tøytning å si det, men just det hever tøytning å skrive det. Letje tog liknena av. Og da det letje neka av, hva skulle så teka atikon, jo sannleikan. Det er sannleikan. Som god talar til dikon, skriften ta og til høyrana eller lesana, taler så leis. Læt de årtikkere sier Jesus i fjallapratikene vira, ja, eller nei. Tøyeligt og greit skal okra lov vera og tali og etfer. Læt du likne av og tale sannleikan hver vi nasta sønn vi ta, av der limer hver tja øren. Hvordan kunne vi bråta kyrkene ned? Vi likn. Hvordan kunne vi bytja han opp? Vi sannleika. Og så tjenester som god til å give kyrkene i atla til at være vidt at bytja opp. Og det tog nøyot vi nukon utøtselion, ammeningon, tid vera ytler, skriver han i vers 26. Det løftet å være ytler som kristen? Ja, du er menneske. Nekka året hvor så kommer der fire, så kommer en naturlig vreie ut der, som gjør at du kan si nei, du vet, til året hvor så. Og hjelpe mennesker, og verja mennesker som er utsatt for året hvor så. Men under ytler, da synder bare ikke. Jesus var ytler, Paulus var ytler. Men det ikke rett å synda i sin vreie, og nå har vi akkurat så gode orske og mer,
så nu lett i veien. Nei, du skal nemlig styre at du i veien. Og Om du vil etter ta synd ikke, solen må ikke seta iver ilskaptikkere. Hvordan ofte jeg har gjort det, vet jeg ikke, men ja, du samt har sagt det ved Jon, men det kan være sagt vi har alt god tid. Det næka som sagt, som ikke åtte jeg har sagt? Det svar vi til å givet hver øren? Må ha god hjelp å kunne få kjørst opp som skjøtast. Det er sømer, sier kristen menneske. At ikke slipper at veksa seg størst og illt og i Guds kyrk. Det bytter han ikke opp. Det skal bare skylna og ringast av føre henter og i midtelen. Så for han gjøre, vi må være nok så sjå til det kvalt, 28, den som stjeler ikke langkur. Vers, nu skal jeg akkurat få det som det stender. Her sier han, han som stjeler. Ja, han ganger ut fra at det her var stålet, der som han skriver til, men stjeler ikke langkur. Nu får han fra at det var tåsa om hva vi sier, til okkara sinnale, til okkara henter hva vi kunne finne på å gjøre ved taimon, vi kunne stjæle ved taimon. Han som stjeler ikke langkur, men sier han positivt, hva skal du teka av det? Hva det høyrer til nødje menneskene? Det er noe avhåverst som nå kommer. Det er arbeid. Ja. Det er at arbeid. Det er noe som Guds heilige ande fremer. Det er eist noe Guds heilige ande fremer, og som Gud vil vi ødle mennesken. Det er at vi skulle gjøre hver skjær og lovlige arbeid. God arbeidde nemlig sjølvor i 6 stier til han skapte, leser vi, og kvilte en kjenta. I arbeid, sier Jesus. Og vi skulle i arbeid, skriver Paulus her, men arbeid helter. Det er god kristen sialære at hugsa høgt og størst om okkar arbeid. Tog ikke okkar arbeid bytja vid okkar samfunnet opp, og ikke okkar arbeid styrkjast vid eisen som mennesker omframt sjåvand vi får løn. Men arbeid helter og gjer det som godt vi hånduntikkara, så han kan heva nek at djeva tog som loje nei. Her sier han, bortsur arbeid kommer ikke bare løn til togin, men eisne et ibeskott til å gjøre øren. Det er godt. Han tåsar, og sammenhengen nu fra at han tåsar om å stjæle, og så nekv helter jeg av at arbeide, og ta og vid arbeide at gjøre øren godt. Ikke stjæle, men gjøre til ånder. Og så nevner han eka, «Ånden ytla våren tala kommer ut av monetikkara, men slik som god til oppbyggingar. Og okkara tunga. Vi kunne brukt lunsje at tåsa, som Jakob skriver så vel om okkara tunga. Men let nokkon hava salt og okkara tunga, som Paulus skriver erastane, og ikkje ytla våre innehalt. Vi færa til kapittel 5. Og vi tenker de første 6 versene i kapittel 5, som vi da kallar vi høves i skriftene kynslige omoraler. Det kunne kanskje rettere sagt kynslige omoraler og annar omoraler. Det er ikke bare kynslige omoraler han her nevner. Men jeg har nå tidligere vimmer Nutja Sottmalan, og jeg halte at her stenter vel åra ut i Nutja Sottmalan. Han skriver her i kapittel 5,
God elskar tikkon til bøtten hansara, og ver til etterfylkjarar hansara. Og i vers 1 og videre, elsker hver annan enn så Kristus elskar i okkon, og gav seg sjølvan for okkon som en gavo. Ein inteslian enga til god, kinslir omoralor, og sjølsøkne, og peningagint, er ikke så mye som er nevnt, tog det ikke sømelig mellom kristen. Her vi ikke av folkene etbord, og let ikke ljøtan malbord, og grovt hos komme ut av munnetikkere. Tog det var sømelig, men tatje helter gode. Og levnavor og alskjens årenskan som Dahl nevner her, fevner om atlankinslian og moral. Og kinslir og moraler ikke bare skriften i alt det, som ikke samsverar tjona lennon mellom en mann og en kone, eller en kvinne. Satta på, du måst ikke driva hår, eller du måst ikke bråta tjona leie, veleier okkon og atla til at hjelpe okkon at leva samsverande Guds vilja av hessen økjem. Og levnavur etla omoraler her kommer av griska årnon som vi kjenner atter i pornografi. Porneia av griskon. Vi som mennesker skapt vidkinsligare tråd, så vi heva tørv av Guds åre og Guds anda og Guds kærleika og Guds fyrirgjeving at leva rætt som kristen mennesker. Og det avverst til du tenker allar anmenningarna og i brøven og til apostelen at det kinslige fytler mest innan allan moral. Og kvui? Jeg tykker til tøy at det er så stor en tøtning for okkon mennesker at liva rætt og tjonaleie mever og kona. Vi det er sånn ekvann tørv å få nøye til det. Og det som kommer bort til ur tjonaleien bøttene, her var nemlig bruk for øtene som nekve gode anmenning noen. Kvoi, tog bøttene framtøyen tja Guds kyrkje her gjør, og bøttene eisne framtøyen tja akkurat samfunnet. Tog det bare rett og godt og gagnligt at tenka hessar anmenningar til sønn. Vi færa videre til det sørste som vi stekker vid kveld, det Efesos 5, 8-20. 8-20, som hever iveskriftene årsøken at brøyta lysførselen. Tui, vers 8, at tid var avur myskur. De var avur myskur. Men nu tid ljós, og herran, livet som bøtten ljósens. Og så til at livet samsværande kristne morale at det ljós færdig at skuina og liv i okkara. Vi i Kristi, vi trunnet, det har vi tås om i den første Simon kapitlen. Og ta vi i Jesus, så han i okkon. Om to teker, jeg ofte har brukt dette døme, det kan være en fløske, det kan bare være et kryss, og køyr det ned i et fæt ved vattnet, så fer altså bare fløska og kryss og i vattnet. Så man kan si at krysset eller fløskan i vattnet. Men først så nå lengt ned ved fløskene og koppen, så fytles fløskan og koppen ved vattnet. Så du i Kristi
vil han helt automatisk komme at være ut her. Så nu hent her at Kristus livet som ut her, nu vil det få averskan av det. Helt naturliga antliga seg. Du kanst i grunden ikke være Krista, og den ljøse fra honom ikke vil komme til skjøntar ut der. Det er ikke til at være et godt tre, og ikke bare gående avvokst. Det er ikke til. Du ber frukter samsværende til treet du erst. Vintreet, tid greinene, tid av mer, så bæra tid gåan avvokst. Og feiren, vi leser det her i Johannes evangelium kapittel 15, hever sett ikon til tess at de skulle bæra avvokst. Og at avvokster tykkara skal være vi. Støvot vera skjønnliger, støvot vera til gagn for andre mennesker som kunne teka frukter, om som man sier, av her og njota godt av tog. Det ljós færdig at skuina ui okkon tog vid og i Kristi. Det neste og sørste som vi vil stekka vi her, og som hever stor tøtning til det sørste versene. Gjevet tog velgater 15. Gjevet tog velgater etter gusse til livet. Altså, han tåsar ikke om enn av livet nå, og livet rett. Og nå enda teker han seg selv, gjevet tog velgater etter gusse til livet. Ikke som avviser, men som viser. Til våre avviser, nå til viser i herren. Så at de kjeipa henne lial i stundene, til at de vonter. Hesen årene sier han, hugsa om hvordan du nå lever. Hvordan ræfester i livet til noen. Du ut der synden, der heimeren, og utanfor djevelen som røyner at tøla, og få at jeg misbrukar til tøy, kjeip henne lial i tøyene. Bruk henne til Guds ære, menneskene til sikningar. Vere i seitjan, vere tog ikkje åskinsamer, men skilje kvart herrans vilje Og så nevner han, og dretje tikkun ikkje druknar i vøyne. Altså vi når det gjør til dager. Altså han vet vel at det skiljer kvart år han skriver. Og en som drukjen i vøyne, han sier at tankar, år, og gjerer vera samsværande. Alt etter hvor så nekt du fyllt i kjølland. Så sier Paulus nek avverst. Just såleis det av til nutja livnum. Såleis at de kommer liva etter de nutja reklunum. Nu det finnes ikke vin å drekka, men heile andan å drekka. Og alt etter hvordan nekv heile anden for plåset til noe løyve, vil at når tankar, år og gjerer samsværande. Og let noe lyka få ei sinter meir om hatta året. Men, sier han, men. Og så en lykke stekker og så gjør det, men være filter av andanen. For det første, det båsåter. Det ikke en spurning om at nå kunne vi få en samrøying. Henta vi ned til hinveien. Det helt greit fra apostelen, fra andan og sjølven, fra Jesus til feiersens ære, ene bå. Det båsåter. Som at han merker til, så kan det få mer av hele andre. Så han gjør det som en båsått. Så det båsått flertall. Det ikke bare til teir og tær og særlig om tjenesten. Det nok nødt. Det båsått til alle kyrkjene og i Efesus. Og kyrkjene rundt her, og så eisene til åkken ødelig det. Og så stendte det, vi hadde det så godt,
og i tålsøgn. Det merker, det er noe som passivt fra munar sjøye. Det er noe som han viskar i mer. Det er ikke godt. Det er såleis at let meg sleppa, men vær to åpen, og let meg sleppa at arbeida vidt her. Min vilja, ut her, og tjøkken det. Hette her er heila andans gjerninger. Frelsan kommer vid gavan, nøye gavnar kommer vid gaven nun, som vi da har hørt, og lysførslan, som må til, om jeg skal være i andre tjeneste, og om jeg skal vittna troverdet om min frelsare og herre, hon kommer eisene fra heila i andan. Det er det som i stotten eider heilavgjøringsskriften, eller halkan. Og så stender hendan anmenningen og i tog som er førskun eider og nu tog. Nu! Og i merskjengene nu og kvønte og restene av livet tog. Så vi dreier sammen om være filter av andanen er i båsatte. Det er tog at du kan tega det til tøyn. Og flertal, tog at ødel kunne tega det, så at ødel kunne tega det til søyn. Og så er det i tål søgn, så det merker det er god som er rærna og virkar alt dette gåa. Og så er det i nutøy som merker i hesson formen av griskon nu og kvønte og i løyvetøynen. Vi får av å gjøre. Så er til tala hver til annan vid solmon og låsongon og antlion ljåvon og syntje og leika og gjørst og tikkara for herranon. Og alt du sier god og feir noen tøkk for allar loter og i navnet vars herra Jesu Kristus. Og nu kunne du også ha sagt amen på en vei, men man lykker sier at her stender i grunden vi kvarjon heila i anden virkar halkan etla heilavgjering. Han nøyter sjanktid. Han nøyter tonleik til den. Og så kunne du lage at han nøyter året, hva heldig du anna. Paulus skriver et lengt brev til dere, som skal virka hese halkan og løyvet dere. Og hva virkar eisne halkan, bønar samfellet ved Jesus. Og hva virkar eisne halkan, er vi komma saman, kyrkja møte, komma saman og Jesu navne, og her eisne komma til Herrens spår. Heite her er milar om som man sier, som man brukar heila i anden av virka sin goa gjerning og jokken. Og nu sier jeg amen og let nokken be. Gå Jesus Kristus, du vilt, men ikke bare vilt du vil selv gjøre det. Du ber vi til om at du vil gjøre okken som et høyret ut år, åpen og eimjuk og avhaltande, så at vi avhaltande koma til tøyn Jesus og være fyllt vid tøyn heila anda. Vi ber de heila anda om at fylle okkon, så at ljøse ut her Jesus må skuina klorst og tøyeligt og tjøknen okkon. Så jeg sier at okkara tankar, okkara år, okkara gjerer er greit mestar av her Jesus. Så les en mennesker møta Jesus og okkon. Det kan bæra to virka. Gåe feir virka hetta og okkon og Jesu navne vi heilaja andatøynon. Amen.